Det er helt fantastisk. Jeg skrev ute i stua i stad at jeg måtte løpe, for nummer fem var på vei. Og det kom en gutt. Og klokka var... Ja, skit i det. Og Joachim er like etterpå, så gjorde hun bevegelse for at hun skulle ha flere. Og ut kommer det jenta. Hun kom ut med pose og hadde revet seg fra morkaka. Så har jeg litt morkaka å hente ut. Men all right. Tenk, Lale fikk 6 valper. 3 har vært hun også. Jesu fader. Det var helt utrolig. Jeg er så imponert. Lale, hvor flink du er. Å, du er så flink, Leo. Nå kan du få lov å gå til dem. Gud, nå tror jeg det må være over. Ja, herligheten. Se den skokken hun også fikk.